En fin editor for Python i Windows er Sublime Text. Sublime Text. Og jeg søker etter Portable for å få den versjonen som du bare trenger å lagre på harddisken, og så kan du kjøre programmet. Du kan også installere fullversjonen av Sublime Text. Den kan du bruke uten at det koster noe, men du får noen gang opp feilmeldinger, eller sånne reklamemeldinger om at du må kjøpe den. Så vi kan laste ned den installasjonen for Windows, eller den portable versjonen, og det er den jeg velger nu. Så den vil jo da lastes ned den, på ca. 14 megabyte. Og det er jo da en zip-fil, og da må vi pakke den ut. Så her da, hvis jeg nå høyreklikker på den, og tar og pakker den ut. Det er forskjellige. Pakke ut til Sublime Text Build Ditten. Så ser du at den dukker opp her nede. Så du får en egen mappe som heter Sublime Text. Og da skal du klikke på den det står Sublime Text på her. Og så kommer det opp Unregistered Sublime Text. Så drar du den ut så du kan se hva jeg holder på med. Og så kan vi skrive her da igjen, print Hello World. Men Sublime Text vet ikke hva det er slags programmeringsspråk du bruker, så du er nødt til å fortelle den det. Og da går du på Tools, Build System, og så velger du Python her. Og på nytt igjen så må du lagre denne filen, File Save As. Og så skal vi putte den også i det her samme mappa. Litt vanskelig for meg å finne den. Dokumenter. Python-programmer. Og så kaller vi den der for Hallo 2. Py. Så, nå heter den der Hallo 2 Py, hvis du ser der oppe. Og den ligger også i Python-program. Og da ser du også at teksten forandrer farge, fordi Sublime Text vet hva du holder på å gjøre her. Så hvis jeg nå skal kjøre programmet, så kan jeg jo ta Tools, Build, eller hurtigtasten er jo Ctrl-B. Så hvis du holder inn i kontrolltasten på tastaturet og trykker på B, så vil den kjøre programmet. Ctrl-B. Så spør den, skal du kjøre med Python? Ja. Og da ser du at den har kjørt det der programmet her nede. Du kan stille inn vinduet sånn at ting blir satt opp annerledes, så husker du ikke helt hvordan man gjorde det der. Men det er sånn man kan se på siden. Så hvis vi skal endre det igjen til for tall in range 1,11 gjenta 10 gang, så gjør vi det sånn. Ctrl-S for å lagre, og Ctrl-B for å kjøre. Hvis du drar litt i det her, så ser du at den har skrevet 10 ganger. Så det er på mange måter en finere editor å sitte og jobbe med enn Idle. Så lenge du har installert Python, sånn som den viste på det er Kids of Coding, så kan du installere Sublime Text og bruke den som Python editor. Det eneste du må huske på er at du velger build system til Python. Ok.